Likte videoen her på under 10 sekunder. Hvis ikke, så kommer du til å få dårlig vær i hele sommerferien din. Velkommen til episode 2 av våres eventyr under vann. Jeg har en saftig episode til dere i dag. Vi møkker undervannsbil, vi banker opp en modifisert blacksprut haj og hilser på onkel Ballerus som ønsker å ta oss. Utover det, len tilbake og nyt videoen. Så jeg ønsker dere varmt hjertelig velkommen til cribben. Sånn ser den ut akkurat nå, og det begynner å komme seg. Jeg ønsker selvfølgelig å bygge en enda større base, men vi må ta oss og komme oss videre i spillet. Vi finner enda mer, vi skal ta og kose oss utrolig masse på veien. Så fortsatt å abonner på kanalen og kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes er fett med det spillet her. Men det vi skal ta først og gjøre nå er å komme oss ut her, men nei. Nei, det vil jeg ikke, Dag. Med hopp da, kanskje? Nei, vi kommer oss ikke ut. Jo, der kommer vi oss ut. Vi må gå sideres. Ah, fy flate. Vi er ute. Vi har spist så mye sånne horseshoe scrubs. Vi har blitt så svære at vi kommer oss ikke ut. Vi må gå sideres. Det er faktisk sykt. Det er faktisk sykt. Vi har blitt så bola, vi. Vi har blitt så svære. Vi har blitt som hulken. Herregud, så artig. Vi får ta oss og komme oss ut av basen vår nå. Og så tar vi oss og svømmer rett opp helt til den her. Dette er da en mobile vehicle bay. Som sier at her kan vi ta da og så mekke vehicles. Skal vi se nå. Climb, let's freaking go. Og det jeg har gjort, jeg har forberedt så vi kan ta og så lage en sea truck, og det gleder meg utrolig masse til. Siden at vi har jo en sånn lokasjon her som heter da a pilot, last known position, så det er dit vi skal ta og så beile, men den er på 500 meters dybde, og det er litt langt i alle fall, spesielt hvis jeg skal ta og så dykke så langt ned. Så derfor så trenger vi selvfølgelig en sea truck, og det er det vi skal ta og skaffe oss, eller det vi skaffer oss nå, og det vi skal ta og så mekke. Så den kan dykke, den klarer ikke dykke mer enn 150. Eller kanskje det ikke er på 500 meters dybde. Vi må prøve, ok? Vi må prøve. Ja, så lenge du ikke nærmer deg meg, kompis, så er jeg ganske happy. Altså, det skjer ikke. Skal vi se, vi klarer nå å komme oss... Ja, vi klarer å komme oss i hvert fall litt redan dypt. Her har vi litt mer ores, og... Oi, ikke nærme oss der, ikke nærme oss der. Det er en sånn... se her! Her, vet du. Her har vi funnet noe. Kult! Det er sånne mer sånne moduler til den sea trucken. Det er stilig, for da kan vi scanne den. For det heter jo en sea truck, at sjef, at du kan lage det her om det er en truck, buss, trail, altså, I don't really know, tog, på hva man skal kalle det, jeg vet ikke. Skal vi se, scanne den her, har vi en sea truck aquarium, som vil si at du kan ha en sånn akvarium. Kult! Her er fabricator, sånn at du kan crafte ting inn igjen. Også veldig stilig. Det her er vel ikke noe truck grey? Nei, det er ikke det. Her er batteri. Kult. Her har vi en sea truck, en vanlig. Få litt av en titanium, jeg tror vi har skannet den. Der kommer vi til å få... Jeg skjønte. Vi må kan ikke gå lenger enn 150... Vi kan ikke gå lenger enn det, ass. Det der... ikke kom hit, ok? Ikke kom hit. Glem det. Skru av lyset, tenker jeg. Ja, se der, da. Er du gæren, du? Overhovedet ikke masse nærmere dere der. Last known position. Ok. Så det var egentlig ikke noe mer spennende her, altså det var egentlig mer eller mindre bare dere her som går ned. Ok. Det her var jo ganske godt. Stikke! Den tok... Nei, der kom den tilbake. Jeg trodde at energien tok absolutt alt da. Den var på null på batterinivået. Oi, jeg held nesten på å kjørte inn igjen her. Her er faktisk enda en sånn svær greie. Og her kan vi faktisk også gå inn etter sånn at denne her er på level 80. Skal vi se om vi finner inngang her da. Er det noe inngang i den plassen her som vi kan komme oss inn på? Nei, kanskje ikke. Kanskje på siden her. Her ser det som et eller annet. Jo, her kan vi komme oss inn, tror jeg. Her kan vi komme oss inn, nydelig. Ja, det er faktisk kjempebra. Skal vi se, da parker vi den her. Her er vi da på 100 meter, cirka. Ja da, I know, den er grei. Ta med den, litt av denne metal scraps, for da kan vi ta oss og mekke... Da kan vi ta oss og få litt titanium fra det. Skal vi se, her ser det ut som et eller annet laboratorium av noe slag. Sealed. Open. Hva er det for noe? Der har vi en sånn en. Kan vi få... vi fikk en warm kit. Nice. Der er det glass, så den kan vi ikke gjøre noe med. Det er noe greier her da, her er enda metal greier, og copper wire, bare ligger og slenger her. Og det er vel delt opp i litt av den forskjellige rommet egentlig, skal vi se hva det er for noe. Her er vel ikke noe, det her må jeg sikkert må cut open, det har jeg ikke muligheten til, hva er det for noe. 80 titanium-ingot, det trenger vi, skal vi se. Kaste ut igjen og ta med den i stedet for. Nice, her er det metal scraps, her er det enda en inngang, kult. Hva er det kunnskapen der? Det var sikkert bare fisken det. Copper wire, det kan vi også ta med, drit i en titanium, jeg tror ikke jeg har masse av den.
Mhm, og så har vi muligheten til å gå opp her. Her må vi også kutte. Åh, her har vi laserkutter. Her har vi laserkutter, den trenger vi. Den trenger vi, og så har vi kort igjen egentlig. To av tre har jeg allerede funnet igjen til. Det var jo ikke jeg klar over. Ok, så vi har selvfølgelig enda mer å gå på, ja. Kult. Ok, her i alle fall kan vi ta oss rett ned tilbake da. Det kan vi ta oss ur. Vi vet jo i alle fall hvor det er. Det er ganske nærme at det er pilot, last known position greien. Men det er en ting som skjedde i forrige episode, og det er at det kom en eksplosjon, og så kom det noe et eller annet form for noen distress call, altså et varsel. Og selvfølgelig, jeg måtte jo søke opp, eller ikke søke opp det, men jeg måtte selvfølgelig søke videre inn i dypet her, liksom på hva i alle dager det er. Så jeg vet at i den direksjonen her, så er det et eller annet spennende hvordan lyden kommer fra. Jo nærmere vi drar dit over, jo mer får vi høre med denne distress call da. Men vi kan ta oss og kaste fra oss ting som vi ikke trenger her nå, og så er vi veldig kjapt. Kjapt i alle fall tilbake på beina og videre ut på eventyr. Altså det her er jo helt vilt, altså vi kommer oss veldig fort ned her, altså vi er jo allerede på nesten 150 allerede. Men jeg skulle si at dere ser jo dem her, den boksen her, dem i alle fall la jeg veldig godt merke til. Og sakte men sikkert her nå også begynner å nærme oss dem her, altså hvis jeg følger den her da. Jeg vet ikke hvor den andre var, jo der vet du, der er den. Der er den. Så, jeg vet ikke om vi kan komme oss så mye lenger videre, altså. Jeg husker ikke helt på hvor vi skulle her. Men så lenge vi følger etter dem her, så skal det ta oss. Så en eller annen plass, jeg husker ikke om jeg var lenger ned, eller om jeg skulle videre hit. Det var, eller jeg husker på hvor jeg kom, så skal jeg komme til et eller annet rom, så. Dette er jo bare helt crazy, vet du. Dette er jo helt crazy. Jeg følger deg, kompis. Jeg følger deg. Skal vi se, her har vi et eller annet som gleder deg, også. Skal vi se, vi tar enda en. Dette er jo faktisk ordentlig spennende. Og så kommer vi til noe til det her jeg fant etter første episode. Og det her er jo sykt. Det her er jo crazy. For hva er det her? Sanctuary power critical. We are running out of time. Jaha. Ja, vi får bare ta oss og følge veien da. Se på hvor den her leder den, for det her er jo egentlig ganske sykt. American Storage. Og her er vi Iron Cubes også. Nice. Det er faktisk sykt nice. Da kan vi da også lage sånn OP-batterier og sånn. Og det er kult. Ta med deg. Thank you. Hey! Glødende ting, jeg. Glødende stille ting. Ta med deg også. Tusen takk. Og deg også. Thank you. Da er muligheten til å gjøre noe spennende greier her nå. Så skal vi se nå, dykker i alle fall dypere inn her. Stor kube. Alright. Er det herre noen snakket, eller hva er greia? Jeg er på vei. Jeg er på vei. Oi, oi, oi. Hva som skjer her nå? Jeg tror ikke helt. Jeg vet ikke. Hva som skjer nå? Kan jeg se rundt? Jeg kan ikke se rundt. Jeg tror ikke det var PDA-en. Jeg tror ikke det var iPaden, ass. Jeg tror rett og slett at den tok skuttet oss i kroppen. Her kommer jeg tilbudet iPaden min, men så tok det meg i stedet for. Klassiker her. Klassiker. Det er veldig stilig det her. Jeg digger jo egentlig måten på hvordan de har gjort ting. Så nå ettersom at han på en måte var inne i kuben her, den ga sikkert strøm til alt sammen nå. Ja, nå ringer jeg meg og han, det fyren her. Message... Ja, men jeg ville jo snakke med han. Message record log. Ok, hva var det han ville nå? Da må jeg vel gå voice log her nå. You're probably wondering who I am. My name is Alan. I belong to people you kind of architects. Han ringte meg, men jeg tok ikke telefonen. Han var så slem at jeg avslo den. Ja, det synes jeg faktisk er ganske lettis. Ja, det synes jeg faktisk er ganske morsomt. Skal vi se da. Jeg tror at dette kommer til å gå egentlig ganske fatalt, egentlig. Men vi får se. Jeg skal ta med dere oksygengreiene her nå. Jeg er bare litt nysgjerrig på egentlig på hva er det som er i alle fall nede her. Det ser ut som i alle fall det er et eller annet spennende. Skal vi se. Der da. Det der var jo kjempespennende å møte på dere der. Sykeren der. C-Truck Fabricator Module. Da har vi den. Very nice. Very good, very nice. Very good, very nice. Her har vi disse diamanta også. Chicken nugget. Kult. Diamanta. Det vil jeg ha. Tusen takk. Thank you.
Thank you. Gelsack, lithium, thank you. Diamanta, thank you. There we go. Skal vi se, nå må jeg bare ta seg og finne en plante. Men det er kult at jeg får en diamant, ass. Det synes jeg faktisk er råstilig, for det trenger vi. 1, 2, 3. Åh, vi får en plante. Vi trenger en plante. Vi trenger en plante, nei! Vi trenger ikke en plante, nei! Nå kommer det, glem det! Ha vekk, da! Ha vekk! Ja, jeg skjønner. Ja, men jeg klarer ikke å svømme når jeg er spike track! Hva er det for noe? Ja, men hvor finner jeg plante? Hvor finner jeg plante? Nå dør jeg jo! Jeg har ikke plante! Det finnes jo ikke plante lenger! Hva i alle dager var det for noe her, egentlig? Først ble jeg tatt av en... Jeg aner ikke på det der. Det var en modifisert galskap av en haj. Og så etterpå så ble jeg tatt av en trap. Jeg skulle bare ned dit for å finne diamanter og andre godsaker, jo. Men det som er veldig kjekt i alle fall når vi finner diamanter, at vi kan ta og så lage en sånn ting som vi kan dykke dypere med. Med seedtrucken. Så det er en liten oppgradering kan vi egentlig ta og kalle det mer eller mindre. Så det er veldig viktig å få med. Så det er kjempebra. Det er råstyr at vi fant i alle fall. Skal vi se, så kan vi også ta med litt mer resources også, som vi har her. Jeg tror du mistet litt av denne på det dype her. Stilig. Det er veldig, veldig greit at vi får med oss også. Skal vi se. 30 sekunder igjen. I know. Men det går helt fint. Vi skal bare ut igjen, og så skal vi rett tilbake til homebasen. Så vi kan ta selvfølgelig også lage enda mer oppgraderinger. Vi kan ta også lage en sea truck module. Så jeg ønsker å få med enda mer sånne moduler til neste episode, og det gleder jeg meg utrolig masse. Det jeg håper virkelig også du gjør det. Og ikke minst da, til videre gjør. Diamanter er kjempesekt å ha. Så da skal jeg ta oss rett ned til hjemmebasen min nå, og så håper jeg virkelig lykke til videoen. Legg en stor tommel opp videoen, kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det, så snakkes vi verdsatt igjen til en ny video. Alright, shalom, guys.